Jesus Christ, so eine Rotheit. Oh. Hallo. Hallo. Kerstin. Kerstin, kan du se meg? Hallo. Altså, det der noe jeg får hele tiden. Kerstin, Kerstin, hallo, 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 hele tiden. Men altså, jeg synes det bare helt greit. Jeg skjønner at dere urolig for hva som skjer. Hvorfor kommer det ikke ut noen videoer? Hvorfor legger jeg ut noen let's plays? Hvorfor kommer jeg bare med sånne små videoer? Årsaken at det sommer. Jeg har fått noen ny jobb, så jeg har vært veldig opptatt. Dette faktisk den første fridagen min i hele sommer. Utenom søndag da, selvfølgelig. Men da har det også skjedd ting, så det har vært noe konstant hver eneste dag. Så jeg har ikke hatt energi til å lage videoer. Jeg har ikke hatt tid til det. Og ja, så jeg har bare ikke... Når jeg har satt meg ned på kvelden her, så har jeg mer lyst til å se på serier og kose meg, i stedet for å sitte og lage videoer. Og jeg håper så innelig at dere har forståelse for det. Og jeg håper at dere vet at jeg gir meg ikke med YouTube. Absolutt ikke. Det er, synes jeg, så utrolig morsomt å drømme. Men jeg håper at dere forstår at jeg har et liv jeg også utenfor YouTube. Dette hørtes kanskje veldig aggressivt ut, men det var absolutt ikke meningen. Men nå har jeg fått nok et spørsmål på hvor jeg blir av. Dere stiller meg spørsmål overalt, egentlig. Det har faktisk ikke kommet så veldig mye ut på offentlige kommentarer, og det... Jeg vet ikke om jeg skal ta meg nær av det, eller om jeg skal synes det fint, men dere er veldig flinke til å sende meg meldinger, både på Snapchat og på Facebook og alt. Tusen takk for at dere følger meg der. Og så følg meg på de kanalene, fordi ja, dere kan snakke med meg der på Discord og ja, overalt egentlig. Men det er kjempefint at dere er bekymret for meg og tror at det har skjedd noe og er redd for at dere skal gi meg. Men fortvil ikke, jeg kommer straks tilbake med mer The Sims-videoer og ikke bare Kaas Speed... Kan jeg kalle det for Kaas Speed Built? Men uansett, det kommer mer av det. Dere har også kommet med noen ønsker på ting dere vil at jeg skal sjekke ut, så jeg skal prøve å få til det, men online-spill kan jeg ikke gjøre på grunn av internett. Jeg kan heller ikke gjøre streamer. Jeg har virkelig ikke internett til det lenger. Så jeg håper at du har fått litt mer svar på hva som egentlig skjer med meg på tida, og altså, er det noe, still meg gjerne spørsmål. Følg meg gjerne på Discord, Facebook, Snapchat. Jeg legger til alt det under her, sånn at du kan følge meg der. Og så gleder jeg meg veldig til å bli bedre kjent med dere fremover. Og så gleder jeg meg til festen. Dette blir så bra. Jeg har et par ideer videre. Det er en challenge jeg har laget, dere blant. Som jeg må bare få playfesten litt og få gjort den siste filmbussen. Så skal vi se om vi får til den utover. Ellers så er det jo da Indies eventyr, som vi da fortsetter med. Nå er det da kommet år siden, så det blir litt mer artigere å spille da. Så jeg er veldig spent på å prøve det videre, men jeg har veldig lyst til å prøve litt mer av år siden før jeg begynner med Let's Play igjen. Grella kommer også tilbake. Det som var der var at ingenting ville gå den veien jeg ville, så jeg ble så lei, så jeg orket ikke mer. Så jeg må bare skrive om historien litt grann. Vi er jo på episode 49. 48 nå, Arbel, så vi har en episode før det da, episode 50, hvor jeg da har laget en plan. Så jeg må få den planen min til å gå og gjøre den før episode 50. Og det er litt håpløst når da Semina ikke vil gjøre det som jeg sier at de skal gjøre. Men nå babler jeg av sted, så da vil jeg egentlig bare i samsvar med Chewbacca her si... Jeg digger den her. Jeg fikk den på GamePop. Men det skulle da bety takk og farvel, og det han sa på slutten her, det var at du skal subscribe meg, hvis du ikke allerede har gjort det. Og det du gjerne også kan gjøre, er å tipse vennene dine om kanalen min, fordi det her... Well, we're waiting. Så da gleder jeg meg egentlig bare til fortsettelsen, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!